fire kulere enn I magasinet. Når skal du reloade? Når skal du gå på pizza da, Hansen? Han klarer ikke å finne siste mål reloade, og nå kommer alle tre opp I trynet på han. Han klarer allikevel å finne alle sammen! Å, herregud! Ja, jeg tar tilbake alt jeg har sagt om Krogan. Det Hansen vi skal spekke. Det bare, vi trenger ikke å spekke noen av de andre spekkerne, egentlig. Og der vi I gang. Kanskje en der, Marcellus har timingen på sidens side nok en gang. Hvorfor venter du siste mann fra deg? Chrome tapper bomba. Har defuse kit også. Velger faktisk å gå av den. Marcellus prøver å hoppe seg mot ham. Men slutt! Slutt! Skal sette kuler, finner to stykker, finner du noen flere her fra siten av Halsak? Halsak med sitt redde. Åh, Adex overlever akkurat, men Halsak I fyr og flamme og tar og sikter Nordavid sitt redde runde. Det for den spillet veldig passivt, men Polly han har ikke kommet inn I kunstposisjonen her for en. Åh, Absolutt ikke klar for at Coleman kan være der. Det Det nydelig. Hører vi kanskje også Polly også. Ja, det så solidt spilt av Coleman. Gå sammen. Åh, Halsak, du helt syk! Får vi se da Halsak setter skudd også. Det Halsak sin runde. Få planta bomba hvis han går for deg. Gjør ikke det. Hører ikke Tenski. Åh, men han finner killa likevel. Så det ned med en. Åh, nydelig klørtse Åseng. Men Vertigo og Milk svarer I mellomtida. Vertigo finner også en der. Åh, det nydelig! Så tar han fire! Åh, herregud han heit nå! Det så nydelig, det så kontrollert. Skal du få siste mål? Ja, det så deilig. Mine venner, skal Apex heve troféet? Det skal stelle seg opp, klare og motta hyllesten fra folket, for de Telia Ligaen 2019-vinnere 2-1 mot Nordavind. Gratulerer!